Não! Ja, da ble det 2-2 da, så har vi fått opplyst her inne på sekretariatet. Det betyr at vi setter i gang med styreforlengelse. Det 2 ganger 5 minutter. Og så det min plass, og da setter vi bare i gang med en gang sekretariatet. Stein Tretten klar ute på matta, og da blir vi laget med Jøse klar. Det betyr at det blir en liten forskyldning da, på minst 10 minutter for neste kamp som går på den banen. Og så har vi også en liten oppfordring da, til vårt kjære publikum. Det gjelder dere som har tatt med campingstoler. Vær vennlig å fjerne de som står ute på løpebana. Banemester. Så stoler, campingstoler kan ikke være ute på løpebana. Ja, stand top of it. Camila!
Ja, nå er det! Rechate, rechate! Nå er det! Vent, Vicky, ikke stopp. Bra, Martine. Nora, du er med portier, vær så god. Gå, Nora. Nora, se bok, estou me ajudar a ti para mais. Mas se te sai daí, se te tiver em casa, amanhã. Rory. Paslo. Fala Martini, che sto dando due volte? Marcel! Taro, nu är bollen där. Gå på sia, inte stå i mitten. Gå på sia.
Nei. Claro, du må trekke hele tiden sånn, når det er ballen på siden. Kom igjen, jenter! Det klarer! Hallå! Ja, bra! Bra, Vicky! Kom nå! Nei. I don't know that, but... That's just... Come here, Nora! Nora! Nora, you don't have to sing up here. Thank you.
Kam e nora, jo t'ja është. Mëse le, shtyje. Yt. Bravo, nora. Nej. Da var det seier til Hallinglaget. Es, Nora, es, Bobbe, es, Geive, es. Hallinglaget vil da senere møte Brumunddal. Nå, lille, muskå, muskå, Brett. Brett, kjøttu, muskå, men dyrst. Dribblate, ta përse. Bravo, Martina. Nora. Kom igjen, Ki. Rolig, Nora. Es. Morgen! Nej. Nora. Leonora. Provo mi jashtë një nërkom ku ka pasen skajve. Vëtë që dhe tupe nërkom. Es, Nora, es, mësi mi dhjesht. Bobi, mësi këtë qirë ku atu, përvesh ik anësh, Bobi. Ja.
Er de gamle? Ja. Øs, Lola! Øs! Hild, stille ned! Bra! Øs, vet! Nei! Bra, Lola! Nora! Çarşlat. Şu mu yer? Başkanım, sen, Özkayra. Ayman. Tamam. Türkiye'yle yön. Bu bir yön. Bana kanken yön yapıyor. Bu yön hanım. Ja, hvis vi vinner denne kampen, vi skal fordi Fjellhamar vinner 1-0 mot Skeidbjørn. Jeg sier hvis vi vinner denne kampen, sikkert vi møter Fjellhamar. Vi vann mot Fjellhamar 2-0. Estranho! Nora! Nora! Strungo pak, strungo! Strungo bakomun! Medor! Esbab! Filmen. Du bare snur, yeah. Og så ser jeg noen ganger du går høyere, ikke sant? Ja. Yeah. Så bare hold der, og så går du sånn. Ok. Litt her, vet du hva? Er det ikke? Du må være der, ikke sant? Ja. Yeah. Hold der, ja. Sånn, du blir ikke ned. Drik. Du ser den? Ja, ja. Jeg synes vi skal gå der til den. Thank you.
vi bare minne da om at Safti Kaffe som skal gå på Sparebanken 1 bane, altså bane 1. Vi blir jo da forsøvet cirka 10 minutter da utover dagen, i og med at vi har hatt ekstra omganger der. Det var altså alle kampene som skal gå på bane 1, Sparebanken 1 bane. Vi blir forsøvet med cirka 10 minutter utover dagen. Thank you.
Ja. Men det kommer jag fortare för att vi ser om det är ström nog. Ja. Det är inte nog ström. Det är inte nog ström. Ja, nu jag måste göra. Kom igjen, Helen! Hos deg. Nå må jeg sette den inn, så må jeg ha strømmen. Ikke strøm nok. Klarer denne strømmen her? Nei. Nå jeg må holde deg selv. Hvorfor det? Den sitter ikke, ser du? Den sitter ikke. Fordi jeg har ikke strøm. Jeg må ha strøm herifra. Så ikke ballen, eller? Kom igjen, vi må score et mål til. Da tar vi en liten pause. Hvordan går denne ding der? De har ikke skort noe. Ja, det blir 1-0 enda. Vi må ha denne røde laget. Hvis vi vinner dem, da vi møter denne røde laget, blir vi vant over dem. 2-0.
Men jag ser tjejen. Oh! Första omgång. Första omgång? Ja. Ska vi göra det? Ska vi göra det? Hunds, hands. Bra, Therese! Ingrid! In, shoot in. Kom igen, ja. Helen! Bra, Helen! Hon är bättre. Ja, men hon är bättre. Sätt jag upp. Och slå. Hoppar jag. Bra ball. Ja, det var kämpebra. Få en till sån så blir det mål. Nu är det sån. Skulle inte pressa på bollen. Bara sätta placering på sidan så det går min mål. Kom igen! Det är bra. No! Då blir det mål. Nu har vi vill då. Vem vill ta det? Kristina. Nej, Camilla. Då blir det mål. Nej, Kristina. Vi tar den, då blir det mål. Hoppar, du skårar. Det hade varit en bra dag så kunde jag ta retur eller nu. Therese! Pass på retur och skjuter med en gång in. Ikke stopp bollen! Pass på retur! Ikke stopp bollen, skyt med en gang! Jeg sa det. Nei, vi skal jo skytte i stedet. Vi får det mer sprett i mitt. Kristian, her er det. Hva skjer da? Camilla! Vi är mycket bättre än dem, men de var heldiga med de två målen. Det var mycket... Ja, nu är man. På den sidan har vi flera. Vem är det nu? Camilla, hoppigt. Den sidan är fel sidan. Nu, jag ska skriva den in i mål nu. Vad sker med Frida? Var är hon? Där borta. Är det så? Men, skjut! Oh, nästan!
Det är heldig. Vi skulle vinna den kampen. Det är vi som har... Kom igjen, Camilla! Nei. Kom igjen, Camilla! Nei, må holde i bollen. Ikke la henne, ikke la henne. Vi skulle skåre de to målene og vinne kampen. Vi kan finne kampen. Har det spillet mot de hvite? Ja, hvis vi tappte i Narvik-Kup enten. Skytt en lang tur. Vi skal ikke holde på det. Oi. Nei. Du klarer det ikke. Det. No. Kjenn mål! Skulle sendt det. Ikke la henne, ikke la henne. Ja, bra passning, de. Ja. Send ball. Send ball. In, in. Send in. Nei. Ja, trekk opp da. Du må trekke opp så de hun der blir offside. Da følger hun etter dem. Skjøtt. Men innsynet. Du må gå i da når den kommer opp i lufta. Hands. Hands. Vad säger du?
2 bin. Bra. Kom igjen! Bra! Langt opp da. Bra. Gå i. Kom igjen, Camilla. Bra. Bra, løp seg fram. Kom igjen, Camilla. Du har det. Kom igjen. Kom igjen. Nei. Jeg tok om igjen. Hvor Martina gjør det sånne feil? Nå. God idrag. Kom igjen, Lær. Gå i. Nå er den. Nå! Nei! Vi har skadet henne. Vi har strekket henne. Vi spilte ikke i går. Da kom det bare 10 minutter. Den går ut! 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 Kom igjen, en til! Vi spiller på tredje og fjerde plass. Hæ? Vi spiller for tredje og fjerde plass. Hvor er det? Finale med noen av de der.